Har du hørt om hu Andrea? Det var hu jeg fikk med trea går nå. Og hjelp meg med å rime her, jeg kan ikke noe med det der. Har du hørt om at høyen tulla? Det var hu jeg fikk med aller første. Og hjelp meg med å rime her, jeg kan ikke noe med det der. Erna kalte meg for smukken, det var hun jeg smelte aller først på. Og hjelp meg med å rime her, jeg kan ikke noe med det der. Rutt gikk alltid ut av bluse, det var huset lot meg kjenne på sitt. Og hjelp meg med å rime her, jeg kan ikke noe med det der. Gerd må ha en gang i uken, det er huset som alltid raper foran. Og hjelp meg med å rime her, jeg kan ikke noe med det der. Ann-Marie, hun fikk jeg lusa, det er hun som bare kalles bolle. Og hjelp meg med å rime her, jeg kan ikke noe med det der. Har du hørt om min lille Gunn, det er hun som alltid tar den i sin. Og hjelp meg med å rime her, jeg kan ikke noe med det der. Når Astrid står på trikken, hun får bestandig lyst til å slikke. Og hjelp meg med å rime her, jeg kan ikke noe med det der. Når Lisbeth er i skjulet, hun gjør ikke noe annet enn å. Og hjelp meg med å rime her, jeg kan ikke noe med det der. Harald Dask kan være en fjompis, han gjør det bare hvis han får en. Og hjelp meg med å rime her, jeg kan ikke noe med det der. Ja, det kan jo faktisk slumpe at Harald innimellom får litt. Og hjelp meg med å rime her, jeg kan ikke noe med det der. Kom igjen!